Folken, velkommen til den siste delen av reisebloggen til Sandefjord. Og i dag så er det søndag, så det betyr at jeg skal faktisk reise hjem. Dette er altså første gangen jeg er overnattet på hotell. Og så langt så har det gått helt glimrende. Jeg passer på at jeg har nøkkelkortet med meg, og så... Ja, jeg synes det gikk ganske bra, ja. Og så synes det er så veldig digg å ligge på denne store sengen her. Ja, jeg så veldig godt med den altså. Så nå, det jeg skal gjøre nå, det er å få pakke bort tingene mine, og så gå ned på resepsjonen og sjekke ut. Og så skal jeg ta toget som går om en time. Det er nok det er best å være tidlig ute. Ok, da tror jeg får bare sette i gang her, og så rydde opp. Rydde tingene på tingene mine, og så kommer jeg ut av hotellrommet for siste gang på en stund. Kanskje jeg kommer tilbake. Kanskje jeg skal overnatte her på det hotellet neste år. Vi får se. Skal ha med meg alle de viktigste tingene. Så nå er det bare å gå ned i resepsjonen og sjekke meg ut. Ja. Takk for alt, Scandic Park Hotel. Jeg kommer tilbake en dag. Ja, jeg er faktisk en halvtime tidlig ute, for toget går ikke før om en halvtime. Men det er jo greit å være tidlig ute. Nå, for å smøre meg noen nyhet, så kan jeg godt skrape litt skrabla, så jeg kan vinne noen penger i. Se om jeg kan vinne noe denne gangen, siden jeg ikke vant i går. Så vi får se. Ja, jeg vant 25 kroner. Da kan jeg bare veksle til en ny lodd da, når jeg har ankommet Oslo. Kommer Oslo S, så jeg må nok vente en stund til toget til Breite Gjøvik kommer, så jeg får bli her på Oslo S en god stund da. Ja, jeg blir litt sikker på da. Ja, jeg bytte inn til en ny skrapelodd, men denne gangen så fant jeg ikke noe. Men apropos noe, så her kommer toget som skal få meg hjem. Ja, nå er jeg kommet hjem i mitt lille anneks, og togturen var lang, 3 timer med 1 bytte, så ja. Jeg synes bare at årets seriespillmesse er det beste noensinne, så jeg bare gleder meg til allerede til neste år. Så kanskje vi får noen bedre gjester, eller altså noen kule gjester da enn den i år. Men jeg tror nok at noen av de VIP-gjestene kommer også. Og jeg har en tanke. Det er en viktig person, som jeg tror nok at de folka som markerer i Spillmessa kommer til å
prøve å få tak i og få ham tilbake til Norge. Det er Shigeru Miyamoto, skaperen av alt i Nintendo. Så kanskje, hvis de klarer det, så da blir det skikkelig bra messe til neste år. Well, anyways, jeg avslutter denne reiseblokkstrilogien, som jeg kan si. Så nå er vi hjemme, så da får jeg bare si tusen takk til alle dere som har fulgt med på denne reiseblokken til Sandefjord. Og så ses vi til en ny video snart. Ha det bra! Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time.